Men jeg ble liksom enig med meg selv at jeg må bare gi en sjanse til. Jeg sa til meg selv at hvis jeg setter meg i den bilen nå, og det ikke går bra, da er jeg ferdig. Hun startet med å gi meg en sinnssykt lang klem. Hvor hun sa til meg at Andreas, du må aldri klandre deg selv for dette her. Det var en ekstremt sterk opplevelse. Rally er en veldig mental sport. Følte jeg hadde noe spesielt i den sporten, da. Skal jeg tilbake, så må jeg bare vinne det som er. Det var jo det som ga meg da en billett inn til Rally VM.